Visste du at så mange som 1 av 10 kvinner som bruker p-piller opplever å få pigmentflekker? Årsaken til at man får disse mørke hudpartiene er mange, men man vet at hormonene i p-pillene og sollys gir økt risiko. Pigmentflekker er ikke farlige, men siden de gjerne oppstår i kinnene, på nasa, over leppene og i panna, er de ofte godt synlige og kan derfor være sjenerende for mange. Hvis du bruker p-piller, er det derfor ekstra viktig at du bruker høy solbeskyttelse for å forebygge pigmentflekker. Vi anbefaler at du bruker en solkrem med høy solfaktor, enten 30 eller 50. Denne solkremen fra Vichy har solfaktor 50 pluss og er utviklet spesielt med tanke på å forebygge pigmentering. Den har en lett farge som gjør at den også bidrar til å jevne ut allerede eksisterende flekker. Har du ekstra sensitiv hud, kan denne solkremen med solfaktor 50 fra Dermica Sensitive være et godt alternativ. Husk også at i tillegg til å bruke en høy faktor, bør du velge en solkrem som er tilpasset din hud. Har du allerede fått pigmentflekker, kan solstift være nyttig å bruke for å hindre at flekkene blir enda mørkere. La Roche-Posay Antelios solstift har solfaktor 50 pluss, er enkel å påføre, oppleves ikke fet og blir ikke hvit på huden. Bruk solkrem og gjerne caps eller hatt. Ta også pause fra sola midt på dagen når den er på sitt sterkeste.